Hei, folkens. Nå må vi på Åsebesøk komme oss litt bedre inn på Facebook, så nå må vi få opp følgerne våre. Vi har per i dag 299 følgere, og vi må i hvert fall øke til 300, det er målet. Så i den forbindelse så trekker vi en skrumaskin blant følgerne våre, og fint også hvis du kommenterer hvem du kunne tenke deg som har bruk for en sånn maskin. Ikke etter det. Litt mer. Så her må du altså like siden, og så må du kommentere hvem du kan tenke deg som har bruk for en sånn maskin. Vi er jo, har lyst til å være litt på Facebook, for det er jo der folk er i dag. Og få litt flere følgere. Få litt mer innhold på Facebook-siden vår. Det må jo være målet.